Hei hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av den norske Minecraft-guiden. For bare en snau time siden så ble endelig Minecraft 1.18 Caves and Cliffs Update del 2 sluppet, og jeg gleder meg så vilt til å begynne å utforske denne oppdateringen. Og det er vel ikke noe å vente på, la oss bare hoppe inn i verdenen vår og se hva 1.18 har å by på. Ok, vi er rett bortenfor gruveutposten vår, hvor jeg i mellom episodene har jobbet på stien dit hen, med blant annet å bygge en ny bro. Dette er bare et lite prosjekt jeg har. Ok, kan du bare bli ferdig med å dø? Takk. Ja, nemlig. Det var en til, ja. Ja. Veldig fint, lille blekksprut. Jeg tar de. Ja, så dette er en liten bro jeg har bygget i mellom episodene. Aha, veldig fint. Men det er ikke så veldig spennende. Det som er spennende i dag er hva 1.18-oppdateringen har gjort med verdenen vår. Vi startet denne verdenen helt tilbake i 1.16-oppdateringen, faktisk. The Nether Update. Det var der vi begynte. Og så har vi da vært gjennom 1.17, som kom tidligere i år, og som introduserte ametyster og deep slate og en del andre ting. Kobber, blant annet. Og det er derfor vi har den gruveutposten der borte, for det var der vi dro for å generere nye chunks. Det er ikke så veldig langt unna basen vår, for vi benyttet de første episodene til å bare være i nærheten av fjellet vårt. Det er klart, med den nye oppdateringen så har det jo kommet nye fjell, og vi skal definitivt ut og leite etter de etter hvert. Tror ikke vi kommer til å rekke det i denne episoden. Vi får se. Det jeg tenkte vi definitivt skal gjøre, det er å gå ned i den gamle gruva vår. Den bruker jeg jo fortsatt, den som ligger der nede. Og så skal vi se på hva Minecraft har gjort med hulene våre. Fordi nå er jo verdenshøyden økt både opp og ned, kan man si. Så bunnen på verdenen er jo ikke lenger på Y0. Den strekker seg nå ned til Y-64. Så der hvor Bedrock-laget lå en gang i tiden, der er det nå generert, skal være i hvert fall, Deep Slate. Og så har vi fått nye huler under de gamle. Så det skal vi se på i dag, men først så må jeg bare tømme inventaret mitt for ræl, og så tar vi en titt. Og da er vi klare. Jeg har enchantet meg en ny liten hatt, en liten Protection 1-hatt. Og vi har skaffet oss litt ekstra mat. Vi har en vannbøtte. Vi trenger vel da egentlig ikke den. Den kan vi legge igjen her. Vi har skjold. Vi har ikke så veldig mange biler. Vi har noen enderpearls. Vi har nesten 2 stacks med torches. Jeg tror vi er helt klare. Det er ikke noe mer vi trenger. Så la oss løpe ned til bunnen av verdenen. Skal vi se, jeg tror denne går forholdsvis langt ned. Skal vi se, F3. Veldig bra. Dette er nede på 11. Yes, det gamle nivået for... her er masse cobblestone. Har vi noe her? Nei. Veldig bra. Vi... kan ta med det der, og kan hende vi får bruk for det. Tror vi hadde vel noe... Yes, her har vi en inngang til de andre hulene. Veldig fint. Her nede har vi egentlig ikke utforsket så veldig mye enda. Så vi må finne et sted hvor det går ned. Eller i verste fall, så må vi grave ned. Der borte har jeg for eksempel ikke vært. Seatouch, veldig fint. Så la oss komme oss bare rundt her. Ok, nice. Det der går opp. Det er jo en ny
ny ting faktisk som har kommet med denne oppdateringen, det jo mob spawns. Tidligere så ville altså en mob kunne spåne i lysnivå 7 eller lavere. Så her for eksempel. Locklight 7. Her kunne en mob ha spånet tidligere, men nå trenger vi ikke bekymre oss for det. For nå må det være 0. Altså helt, helt mørkt. Så gjør det vesentlig lettere nå å spawnproofe baser. Og ikke minst huler. Trenger mye mindre fakler for å, eller lyskilder for å stoppe spawning. Hei du. Thank you. Sjekk at det ikke er noe lava rett under. Cool, cool. Veldig nice, veldig nice, veldig nice. Alt dette her vet vi hvor er, så det kommer vi tilbake til. Alright, vi er tilbake i hovedgruva. Jeg utforsket disse hulene en god del. Og jeg fant egentlig ingen huler som, eller områder som gikk så veldig mye lenger ned enn 11. Det nærmeste jeg kom var Y9. Og det er jo å forvente, for det var der den gamle generasjonen av huler på en måte stoppet. Så det jeg tenker vi gjør, er at vi lager en gruve. Vi utvider denne gruva her, faktisk. Og graver oss lenger ned herfra. Så da er det bare å finne fram godhakka si. Aha. Og begynne å grave rett ned. Og se om vi finner deep slate etter hvert. Det burde ikke ta så veldig lang tid, for her er vi allerede på F9. Der. Dette er gammel bedrock. Det er jeg helt sikker på. Så. Lag en stor og fin stige. Stige. Trapp heter det. Jeg liker trapper. Man kunne selvfølgelig brukt en stige også. Og bare gravd rett ned, men det er kjedelig. På den måten så får vi masse, ressurser også. Det er jo fint. Dette her, vet du. Dette er gammel bedrock-generasjon. Her har de da swappet ut alle blokkene med deep slate. Og nå er vi og Y er lik 0. Ho-ho! Så forhåpentligvis så finner vi en hule eller noe sånt. At det åpner seg under her sånn. Verdenen går jo som sagt da ned til minus 64. Ok. Er dette... Hvor begynner den? Her er vi oppe i jungel. Her begynner den. Jeg så ikke det... Her er det en dripstone-hule allerede. Oh yes. Wow. Ok, da skal vi svinge. La oss bruke bare vanlig stein. Yay. Og så svinger vi bortover her sånn. Jeg må si det er ganske deilig å kunne grave bare rett under den gamle basen vår som vi genererte tilbake i 1.16 og finne ny verdensgenerasjon. Det er ganske luksus. Ok, vi nærmer oss nå. La oss bare nyte dette her. Åh. Altså, hvor kult er ikke det her? Åh, Mojang har gjort en så fantastisk jobb med den oppdateringen her. Det ser altså bare helt rått ut. Helt rått er det. Jeg gleder meg til å begynne å utforske og se nye fjell. Og sånn også. Ok. Au! Ja, du kan bare brenne opp, vær så snill. Takk. Takk skal du ha. Den der så jeg ikke heller.
Yes, så dette er et perfekt tidspunkt å snakke om dryppstein på. Så dryppsteinhuler er jo en av de to nye hulebiomene. Der har vi diamanter også, jeg har sett det. Ikke vær bekymret for det. Og dryppsteinblokken ser jo sånn ut. Den fikk vi jo muligheten til å få tak i 1.17 også, i små, små patches. Men dette er jo da biomen, og den genererer med dryppsteinblokker og disse dryppsteinene. Og disse kan være litt skumle, fordi hvis vi tar bort den øverste delen her nå, så ser vi at dryppsteinen detter ned, og hvis vi får den i huet, så vil den gjøre skade. Det samme gjelder overfor mobs og... Så, hvor var vi? Dryppstein kan altså dette ned fra taket og gjøre skade på oss. I tillegg så kan vi lande på de og ta ekstra fallskade. Skal vi se, hvis jeg hopper her. Hvis jeg hopper ned fra denne, så tar jeg ikke skade. Hopper jeg på den, så i litt grann. Ok. Det var fælt så mye zombier. Eller den største risikoen er vel å egentlig lande på de. Jeg er ikke så redd for at de skal dette i huet på meg. Så, dripstone kan... herregud, jeg har alt for mange ting. La oss... dette er et fint sted. La oss bare sette opp en liten dobbeltkiste her. Hvor vi kan stashe dette, og litt deep slate, og ting vi ikke trenger. Veldig bra. Så, pointed dripstone kan, skal vi se, hva er crafting recipeen? Jo, det er 4 pointed dripstone, kan craftes inn til en dripstone block, og disse her kan også plasseres i verdenen, som en dekorasjon, så vi kan lage våre egne stalagmitter og stalaktitter. Veldig, veldig kult. Og vi kan selvfølgelig også bruke dette. Vi kan farme disse. Og det skal vi definitivt se nærmere på senere. Men i dag har jeg bare lyst til å fortsette å utforske. Og det er akkurat det vi skal gjøre. Leather boots, det kommer veldig godt med når vi skal utforske fjellene. Fordi der er det snø. Som kan være ganske kinkig å hanskes med hvis ikke vi har klær. La oss nappe med oss disse diamantene også når vi først er her. Bare atmosfæren i disse hulene er så mye kulere enn det var tidligere. Så dette ville jo være en type ostehule. Hvordan hulene genereres er endret, sånn at vi har, hva er det, 3-4 forskjellige typer huler, om jeg ikke husker helt feil. Ja, vi kan, dette er lurt å lyse opp innover her. Ja, vi har mer torches, har vi ikke, fakler heter det på godt norsk. Jo, så vi har, skal vi se, vi har spagettihuler, nudelhuler, husker jeg, og så har vi ostehuler. A dungeon, a dungeon, a dungeon, a dungeon. Ok, hvilket dungeon er det? Ok, det er skjeletter. Men det er egentlig helt perfekt. Yes. Oh, baby. Dette er vel vårt første dungeon også? Om jeg ikke husker helt feil. Jeg kan ikke huske at vi har funnet noen andre. Vi skal snakke om dette i 2 sekunder. Jeg skal bare fullføre setningen min. Så ostehuler, det er sånne store åpne huler som dette her. Spagettihuler er mer de gamle type hulene som vi kjenner fra før av. Mens nudelhuler er veldig, veldig trange, klaustrofobiske type huler. Som snirkler seg av gårde. Ok. Dungeons. Så dungeons har vært i Minecraft i mange år. Det er en firkantet boks av cobblestone, stort sett, med en spawner i midten. Det er
enten en skelettspawner, sånn som dette, en zombiespawner, eller en edderkoppspawner. Du får stort sett en eller to skattekister som har diverse loot i seg. Da skal vi se at dette var ikke så veldig spektakulært. Vi har noe pumpkin seeds, noe bein og horse armor. Cool, cool, cool. Vi har diamant. Og vi har kjøtt. Og vi har string. Ja, ikke noe veldig spennende. Vi kan ta det brødet. Det kan vi jo spise opp. Veldig bra. Hadde vi vært heldig, så hadde det vært noen diamanter der. Og jo. Denne spawneren, den har litt andre regler enn normal mobspawning, så hvis jeg fjerner disse torchene, så ser vi at vi får et skjelett spawnet rett ved siden av oss, og til vanlig så ville jo ikke det gått. Vanligvis så må mobs være, hva er det, 20, litt over 20 blokker unna? For å spawne, og det må være da helt mørkt, som vi nå vet. Mens en mobspawner er kun basert på avstand fra spawneren selv, og det er 9x9 område på X og Z-aksen, så er det 3 blokker opp og 3 blokker ned, tror jeg, i høyden. Så han kan spawne mobs i løse lufta, om vi vel. Og dette her er en kjempefin kilde til experience, og veldig ofte så finner man disse rundt omkring i verden, og lager tidlige experience farms ut av dem. Og dette er selvfølgelig også da en kilde til bein, og healer ikke minst, så veldig, veldig nyttig å ha. Men for nå gjør vi bare sånn, F3, F2, markerer posisjonen med en screenshot, og så utforsker vi videre. Veldig nice find, hvertfall. La oss se om vi finner noe mer spennende nedi her, for eksempel. Så dette vil være en typisk, antar jeg i hvert fall, en typisk spagettigrotte. Ligner litt grann på de standardgrottene våre. Du ser at den skjærer gjennom landskapet på en litt annen måte. Ja. Vannepiler? Nei. Og så kommer vi opp på andre siden her, og så åpner det seg opp igjen. Nice. Så dette er jo da en sånn type ostehule igjen. Ja, ja, ja. Riktig. Rett. Ja. Nemlig. Ikke så veldig høy blast resistant og resistance på dripstein, i hvert fall. Det er helt sikkert. Det kommer garantert til å bli en del redigering og klipping i denne episoden, litt mer enn vanlig, kanskje. Ikke nødvendigvis, men det er jo ikke alltid jeg finner noe spennende. Det som hadde vært ordentlig, ordentlig kult å finne, det hadde vært et gruve, en sånn forlatt mineshaft. Her har vi eksempel på en sånn typisk nudelgrotte, som er veldig trang og klaustrofobisk, og som snirkler seg i gårde. Veldig ofte så vil enden på disse grottene stoppe rett ved åpningen til en annen end. Sånn som her, for eksempel. La oss gå tilbake. Hvor langt ned er vi nå? Minus 48 er vi. Hoho! Jeg tror vi kan finne huler som går enda bitte litt lenger ned. Så ved siden av dryppsteinhuler, som vi befinner oss i her, og den vanlige hulegenerasjonen som da har fått seg en oppdatering, så har vi også Lush Caves, som er da det foretrukne stedet for axolotls å spawne nå. Det er det eneste stedet vi finner de. Vi har da også en hel haug med nye fjellbiomer. Hallo, den var jo midt i trynet ditt.
Ja. Jo, så vi har de nye fjellene, selvfølgelig. De nye fjellene er delt inn i 6 biomer. Vi har 3 lavlandsbiomer, eller biomes. Det er grove, det er eng, og det er snøkledde bakker. I tillegg til de 3, så har vi da 3 fjelltoppbiomer. Og de heter Jagged Peaks, Stone Peaks, eller Stony Peaks, og Frozen Peaks. Så det skal bli veldig, veldig gøy å utforske verdenen etter et par awesome fjelltopper etter hvert. Men for at vi skal gjøre det så lett som mulig, så tror jeg det er på tide for oss å etter hvert begynne å tenke på å komme oss til The End og skaffe oss Elytra, fordi det gjør det vesentlig lettere. Kobber. Vesentlig lettere å utforske med vinger, så vi skal sette inn et støt for å komme oss til The End så fort som mulig nå. Dette er en undervannshule. En akvifer, egentlig, er vel dette her. Og det er da en ny type måte å generere vann på, eller vannmasser i Minecraft. For tidligere så hadde man bare vann på havnivå. Havnivået i Minecraft var vel på 64, jeg lurer på, er det fortsatt? Men nå har vi lokale vannivåer, som gjør at vi kan, heller jo. Dang. Takk. Ikke helt knekken på denne tassen her, men det går bra. Jo, lokale vannivåer som gjør at vi kan få vann her oppe, og vann her nede. Og dette er jo veldig, veldig tøft. Så vi kan få undervannshuler, sånn som dette her. Og i disse vil vi finne magma-blokker, sånn som vi har sett i, på bunnen av tidligere. Og et lite triks, hvis man ser at man begynner å gå tom for luft, svøm inn i de, hold shift inne, så brenner man seg ikke. Og vi ser at lufta i lungene våre, holdt opp å si, fyller seg opp igjen. Hvis jeg slipper shift, så vil jeg begynne å ta ildskade, selvfølgelig. Og for å komme seg ut av den, så er det bare å svømme til siden, og så svømme videre. Men dette er altså en ny type hullgenerasjon. Veldig, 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 veldig kult. Det jeg tenker vi gjør er at vi stikker tilbake til overflaten, og så går vi bort til gruveutposten vår, og ser hva som har generert under bakken der. Så, la meg bare komme tilbake til overflaten, så utforsker vi litt mer. Da er vi ved gruveutposten vår. Så da tenker jeg vi gjør akkurat det samme her som vi gjorde i stad. Vi løper ned så langt ned vi kommer. Og så graver vi bare rett nedover. Eller vi lager oss en liten trapp nedover. Og ser om vi finner noen nye deep slate huler. Vi har en liten gruve her, vet jeg. Så la oss bare bruke denne, vel? Hvorfor ikke? Her er vi nede på 11. Akkurat samme som vi var på den i stad. Og da er det bare å grave. Grave. Og der er vi nede i gamle bedrock-laget. Og her er det allerede en åpning inn i en noodle-grotte-hule. Skal vi se. Vanlig Minecraft jungle. Så det ser ut som vi har en vanlig type hule her. Det lover godt. Det er i hvert fall noe annet. Mens vi graver oss nedover her sånn, så kan vi også snakke litt om åredistribusjon. Fordi den har også endret seg i denne oppdateringen. Naturlig nok, fordi verdenen har jo endret veldig hvordan den genererer. Så hvor vi finner de forskjellige årene har selvfølgelig da også blitt annerledes. Så før så hadde man det vi kaller for lineær generering på egentlig alle typer årer, bortsett fra lapis lazuli. Lapis
de blå greiene som vi bruker til enchanting, vet du. Og med linjær spredning så menes altså at årer, sånn som jern for eksempel, spredde seg i en jevn linje fra toppen av verdenen til bunnen av verdenen, eller innenfor en høydebegrensning. Altså hvis toppen av verdenen er her og bunnen av verdenen her, så kan det hende at i en jevn fordeling i midten av verdenen for eksempel, så genererte jern. Mens diamanter fant man da bare jevnt fordelt i den nederste delen av verdenen. Mens lapis da hadde det vi kaller en spredningsverdi, hvor vi hadde altså en konsentrasjon av mye lapis på ett område, og så minket det ut ifra det området, eller omvendt, så vi hadde liksom, det begynte med lite, og så blir det mer og mer og mer og mer, nærmere en viss y-verdi. Altså en høydeverdi i verdenen. Så i den nye verdensgenerasjonen nå, så har alle årene da fått denne spredningsverdien. Og hvis jeg husker det, så skal jeg linke til Mojang sitt bilde, som jeg også viste i oppdateringsvideoen min, som man kan se der også, og forklarer jeg i detalj hvor man finner de forskjellige type årene i Minecraft. Diamanter, for eksempel, vil man finne hyppigst, altså mest av, helt nede i bunnen av verdenen. Så det er ikke så veldig forskjellig fra det vi er vant med fra tidligere, men nå er det en veldig spesifikk type generering da. Tidligere så snakket vi om akviferer og forskjellige muligheter for forskjellige undervannssjøer i den nye hulegenerasjonen. Tidligere så hadde vi jo da lava-innsjøer nede ved, ja, hva blir det da? Rundt Y10 begynte vel de å generere. Fremover nå så vil lava-innsjøene generere under et visst Y-nivå i stedet for innsjøer. Så det er en sjanse for at det som skulle vært en innsjø blir en lava-innsjø da. Jeg tror faktisk vi trenger mer fakler, ja. Ok, 2 sekunder. Det er også et problem. Kull vil ikke generere under et visst Y-nivå, så når vi kommer ned i de laveste hullene her sånn, så bør vi ha nok fakler, eller passe på at vi går opp og topper opp. Ok, la oss ta en nærmere titt på denne innsjøen her. Wow. Det er altså så spektakulært og kult at jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av meg. Helt, helt rått. Her har vi glow squid også. Glow squid vil jo da, eller glødeblikksprut som jeg liker å kalle de, vil jo da spåne i undervannshuler hvor det er et lysnivå 0 eller lavere. Skal vi hoppe ned her og så ta en av de. Vi har jo sett disse før. De lyser jo faktisk ikke, de har bare en sånn selvlysende skin, og de dropper jo da glødeblekk i stedet for vanlig blekk når vi knerter dem. La oss opp igjen. Tom for fakler, må tilbake og finne mer. Vi er tilbake ved gruveutposten vår, og jeg har sett nærmere på opptakstiden for denne episoden, og den er alt for lang. Jeg har gått langt forbi tiden, så det blir en del redigering denne gangen. Jeg fortsetter mest sannsynlig å utforske mer mellom denne og neste episode, og så får vi se om jeg snubler over noen lush caves eller ikke.
Men Minecraft 1.18 ser ut til å være en helt fantastisk oppdatering. Det visste vi jo egentlig på forhånd, men det er kult at nå er den endelig her, tilgjengelig for alle å nyte og leke med. Jeg gleder meg til å se fjellene etter hvert. Før det så må vi nok skaffe oss en Elytra. Men det er alt for i dag. Tusen takk for at du har sett på denne episoden av den norske Minecraft-guiden. Gi meg en tommel opp hvis du likte episoden, og abonner hvis du vil se mer. Så ses vi i neste episode.